I forrige video så etablerte vi en rigorøs definisjon for snittet mellom to mengder. Union mellom to mengder kan defineres på en veldig lignende måte. Det er mengder av alle x som ligger enten i A eller i B. Når vi så på snittet så er det jo mengden av alle elementer som ligger i både A og B, men union, det er mengden av alle elementer som ligger i den ene mengden, eller ligger i den andre mengden. Og visuelt sett, hvis vi tenker på et Venn-diagram med A og B, så vil jo det bare si at union mellom de her to mengdene, det er mengden av alle elementer fra begge de to mengdene. Det kan være inni her, det kan være inni her, eller det kan være i snittet, eller det kan hende at de to mengdene er helt disjunkt og ikke har noe snitt i det hele tatt. Men union mellom de to mengdene vil fremdeles være mengden av alle elementer fra begge de to mengdene. Beviset jeg har lyst til å fokusere på i denne videoen her, det er om påstanden A er en delmengde av union mellom A og B. Og det vil jo kanskje være ganske tydelig fra det her Venn-diagrammet at hvis et element finnes i A, så finnes det jo selvfølgelig også i union mellom A og B. Det vil falle innenfor det skraverte området her. Så visuelt sett så gir det mening. Beviset for det kan gå som følger, og dette er en sånn veldig typisk måte å føre bevis i mengdelæren på. Vi bare starter med et arbitrært element fra A. La x være et element i A. Og så skal vi gjøre noe veldig rart. Vi skal si at dette medfører at x er et element i A, eller x er et element i B. Og det høres kanskje rart ut, men eller er et veldig fint ord, fordi vi sier at la oss si påstanden er 2 er lik 2, eller 1 er lik 2. Vi vet selvfølgelig at den påstanden her er sann, og den påstanden her er usann, men hele den påstanden her er jo et spørsmål. Er det sant at 2 er lik 2, eller 1 er lik 2? Og ja, det er sant, fordi eller spør om er minst en av dem sann? Og derfor så er hele det her en sann påstand, fordi en av dem er sann. Og det er jo magien med ordet eller. Og det symbolet her betyr jo eller. Så det vil si at dersom x er et element i A, så er det jo selvfølgelig sant at x er et element i A eller x er et element i B, selv om det her nødvendigvis ikke er sant. Men fra definisjonen av en mengde, det her er jo akkurat det samme som det her. Det betyr da at x er et element i union mellom A og B. Og da har vi bevist at alle elementer som finnes i A, finnes også i union mellom A og B.